I dag så skal jeg vise hvordan du kan lage en kjempekul planteampel, eller sånn hengepotte. Søker jeg på blomsterpotter på Finn, så får jeg sinnssykt mange treff. Ja, den er fin. Perfekt, her fant jeg en hel bunch med blomsterpotter som gis bort. Da skal vi begynne med den første planteampelen. Da har jeg valgt en glassbolle. Jeg har litt stoff, jeg har litt lenke, jeg har fire nøkkelringer, litt ståltråd, en tang og en liten krok. Og selvfølgelig min favoritt, smeltelimpistolen. Så det første vi gjør er at vi måler opp litt stoff. Det vi skal gjøre nå er å brette de inn og lime de fast med limpistolen. Neste steg er å feste ringer i endene, sånn at den kan ende opp med å henge. Så jeg bruker nøkkelringer. Vi starter med å tre den inn. Så er det bare å gjenta det med alle fire endene. Sånn, da har vi to fine bånd med ring i hver ende. Og neste steg blir å feste de som et kryss, og så limmer vi de sammen. Voilà! Så setter vi den på midten av krysset. Yes, dette her blir helt supert. Så da er det på tide å få herligheten til å henge. Det er derfor vi har disse ringene i hver ende. Så jeg velger å bruke en kjetting jeg har. Du kan selvfølgelig bruke litt gammel rustikk hyssing, eller hvis du har tau. Jeg deler opp kjettingen min i fire like lange emner. Skal vi se, sånn. Så gjenstår det egentlig bare å plante noe i potta og henge den opp. Jeg tror det blir kjempefint. Et nydelig stykke arbeid av meg, om jeg får si det selv. Og nå er det din tur.